dere sikkert husker fra tidligere, så det i fagoppgaven STI 3600 normalt slik at man enten lager en strategisk plan eller gjennomfører et strategisk valg. Og det det jeg har valgt å kalle enten å gå den røde løypa eller den blå løypa. Så i denne videoen så vi inne på den blå løypa, altså strategisk valg. Og strategisk valg, det innebærer da at vi har en del handlingsalternativer. Vi må velge imellom dem, og da gjennomfører vi en beslutningsanalyse. Beslutningsanalysen var en vesentlig del av faget STI 3600 tidligere. Den nå tonet ned, fordi at den delen var så tung at det tok fokuset noe vekk fra den strategiske delen. Derfor så skal jeg nå gå raskt igjennom denne enklere formen for beslutningsanalyse, så følg med, og så får dere vite alt dere trenger å vite i denne videoen. Men aller først, la oss ta et tilbakeblikk på fabelen om Timaeus, som egentlig handler om manglende rasjonalitet i beslutninger, og som dere har sett til. Det viser seg nemlig at selv halsen ikke nok til å stagge den litt uregjelige og emosjonelle kroppens råd til hodet. Kun de mest bevisste dyktige nok til å skille mellom kroppens gode råd og kroppens dårlige råd. Ja, og det nettopp det vi prøver å få til i en systematisk beslutningsanalyse, der vi ser på hvordan handlingsalternativene vil påvirke beslutningskriteriene våre, slik at det mulig å foreta et rasjonelt valg i størst mulig grad, eventuelt en prioritering. Det krever selvfølgelig at handlingsalternativene så tydelige og klare at det mulig å forutsi hvordan de påvirker beslutningskriteriene våre og hvilke kostnader som forbundet med gjennomføringen av dem. Det betyr at vi kan ikke ha handlingsalternativer av typen mer fokus på et eller annet, for da vil virkningen være avhengig av doseringen. Vi kan heller ikke ha handlingsalternativer av typen kan være det ene og kan være det andre, innebakt i ett og samme handlingsalternativ. Hva så et strategisk valg? Ja, det jo rett og slett en valgsituasjon som vi står overfor og som har stor strategisk betydning, og som kanskje kommet på plutselig, eller som vi har forutsett, og vi befinner oss i dette punktet. Og så må vi bestemme oss for, skal vi gjøre det ene, eller det andre, eller det tredje, eller kanskje det fjerde, eller det femte, og så videre. Og la oss si at dette handlingsalternativene våre, H1, H2 og H3. Og det vi må gjøre da på best mulig måte å finne ut hva best for oss. Og når vi så har kommet fram til at for eksempel H2 det beste, ja, så må vi stryke H3 og H1, og så gjør vi H2 handlingsalternativ 2. Så det smertelige at vi må velge bort noe. Det som vi må gjøre når vi står overfor en slik situasjon med flere handlingsalternativer, at vi bør sette opp en rekke kriterier som vi skal basere beslutningen på, beslutningskriteriene. Og så lager vi oss en tabell der vi prøver å sammenligne systematisk hvert enkelt handlingsalternativ, hvordan det vil påvirke våre beslutningskriterier. La oss gå inn i den prosessen. La oss sette opp en tabell med handlingsalternativene horisontalt og beslutningskriteriene vertikalt. Kanskje velger vi også å veie de forskjellige beslutningskriteriene ulikt. For eksempel K1 og K2 har dobbelt så stor vekting som de øvrige. Så har vi kanskje gjort en del beregninger på forhånd for å finne hvordan de ulike handlingsalternativene vil påvirke beslutningskriteriene våre. Og vi fører de tallene, her står det ikke noe benevning, det kan være hva som helst, det kan være ulikt, inn i de forskjellige cellene. Siden de har ulik benevning, så kan vi ikke bare legge sammen tallene i hver kolonn og finne totalskåren. Da må vi først gjøre dem om til poeng, for eksempel fra 1 til 10. Eller kanskje noen ganger så begynner vi direkte på poengene, fordi at vi har ikke relevante tall. Så disse tallene som jeg setter inn her, kan være noe jeg setter inn direkte, eller det kan være en omregning fra de tallene som var absolutte.
Kanskje gjør jeg det enda enklere og bruker bare verdiene pluss for bra, null for nøytralt og minus for dårlig. Så la oss se på denne case-bedriften vår, Acme 1, som lager reseptbehandlingsautomater. De ønsker seg vekst, og vi kan sette opp følgende problemstilling. Hvordan kan Acme best vokse effektivt og med lav risiko? Og når det her står effektivt og med lav risiko, så gir det føringer for beslutningskriteriene våre. Vi har fire alternative vekststrategier som de har satt opp, kanskje hentet ut fra Ansoff-matrisen, så vi kan plassere dem inn i Ansoff-matrisen. Og her oppe har vi Market Penetration, og der har de handlingsalternativ 1, forbedret automat med standardisert innmat og forbedret funksjonalitet. Rett og slett å forbedre produktet og gå inn i samme marked. Så har vi alternativ 2, hvor de går inn i nye markeder med samme produkter, prøver å vokse på den måten, opprette nytt eget kontor i USA. Og så har vi alternativ 3, da går de inn i nye produktområder, men det er i samme markedene. De har tenkt da å lage en ny automat for automatsalg. Og så har vi nummer 4, hvor man da prøver å gå inn i nye markeder med nye produkter, og det er risikofylt med en gang, så vi gjør det i samarbeid med en annen bedrift, CargoScan, og da lager vi en skanner for cargo, rett og slett. Beslutningskriteriene har vi kommet fram til følgende. 1. Investeringsbehov, og det er kjempeviktig for oss, og det gir vi en dobbelt vekt. Sannsynlighet for å lykkes med gjennomføringen. Jo høyere sannsynlighet for å lykkes med gjennomføringen, jo større skår får denne, og det går på risikoen. Samme med 3. Sannsynlighet for å lykkes kommersielt, altså ikke gjennomføringsmessig, men rett og slett forretningsmessig. Og kriterie 4 er i hvilken grad det passer vår kompetanse, og kriterie 5 er vekstpotensialet som vi ser. Og nummer 6 er antall kvalitetsklager. Så lager vi oss en tabell der vi har våre kriterier nedover her og våre handlingsalternativer her oppe. Og så setter vi inn vekttallene hvis vi har ulik vekting. Som vi ser her så velger vi da vekttall 1 på inntjening og 0,5 på alle de andre. Og så prøver vi å finne ut i tabellen hvordan de forskjellige handlingsalternativer skårer på for eksempel en skala 1-10 på kriteriene. Og da ser vi for eksempel at når det gjelder inntjening, så er det salgsautomaten H3 som skårer best med en 9-er, og salgskontoret lavest med en 3-er. Og lavt investeringsbehov, her må vi sette lavt investeringsbehov som kriterie, for et høyt investeringsbehov gir da en lav score. Det betyr at ny reseptautomat-alternativet har et høyt investeringsbehov. Og så videre fortsetter vi til vi har vært igjennom hele tabellen, og da kan vi til slutt multiplisere vekttallene med det som står i cellen, og så får vi summene her nede, hvor vi ser at vi har en vinner her, som er ny reseptautomat, og en taper, som er handlingsalternativ 4, cargoskanneren. Men forskjellene mellom H1, H2 og H3 var jo veldig små, så det betyr at vi har en ikke klar vinner, og vi bør kanskje foreta ytterligere vurderinger her, før vi virkelig kan si at vi går for H1 og velger bort H2, H3 og H4. Et raskt eksempel fra eget nabolag, Hotell Refsnes Gods, som ønsker å bygge ut, fordi at de har dårlig overnattingskapasitet og kurskapasitet. De har også ujevnt belegg, men de har store ubenyttede områder der hvor de holder til. Og de har
satt opp tre alternativer, enten bygge på nåværende unike bygning med moderne konferansesenter og 30 nye rom, eller bygge et spektakulært strandhotell med arrangementssenter og 30 nye rom, det koster 600 millioner, og det tredje bygge appartementhotell på parkeringsplassen med 20 suiter for langtidsboende, det koster 400 millioner. Så her har vi også fått med kostnadene 500, 600 og 400 millioner. Så har de kommet frem til en del kriterier, beslutningskriterier. Vi har satt opp 6 stykker. Driftskostnader, tiltrekke flere forretningsgjester og arrangementer. Nummer 3, tiltrekke flere privatgjester og arrangementer. Nummer 4, en jevn årsomsetning, grad av det. Nummer 5, restaurantomsetning, fra høy til lav, eller fra lav til høy. Og nummer 6, investeringen, som var de tallene som vi så innledningsvis. Så setter vi opp en beslutningstabell på vanlig måte, og vektingen, der lar vi det være 1 på alt sammen, altså det er samme vekt på alle 6 kriteriene. Og når det gjelder øvrige scorer, poengscorer i tabellen her, så ser vi at det varierer fra 9 og nedover mot 1 forskjellige tall som vi setter inn her. Lave driftskostnader, for eksempel 7 med appartementshotellet og nytt strandhotell er nede på en 3 på lave driftskostnader. Summen når vi har gjort øvelsen viser at vi har en vinner, nemlig det nye konferansesenteret som kom ut med 34, og de to andre kom ut med henholdsvis 26 og 28. Hvor nyttig er en sånn analyse? Av min erfaring er at den er veldig nyttig. Og jeg har flere gode erfaringer med bruk av den slags beslutningstabeller. Her for eksempel har jeg en svær tabell med 4 alternativer og 60 kriterier, over 60 kriterier som vi gikk igjennom i en stor gruppe. Og etter å ha plukket ut en vinner ved å gå systematisk igjennom da en 250 forskjellige celler og bedømminger, hvor vi bare brukte pluss, minus og null, så var første reaksjonen fra en del, nei, dette er bare tull, dette stemmer jo ikke med min magefølelse. Da måtte vi gå igjennom på nytt igjen og finne ut hva var årsaken til denne mismatchen mellom magefølelse og det vi kom frem til, og det viste seg da at magefølelsen rett og slett var feil. Magefølelsen hadde ikke klart å ta hensyn til all den informasjonen som vi fikk til ved den systematiske gjennomgangen. Så vinneren var den som ble gjennomført, og med stor suksess. Og det viser at man, sånn som vi så i videoen Legenden om Timaeus, at man skal være uhyre forsiktig med å stole for mye på magefølelsen, og i fagoppgaven så er det viktig at dere klarer å begrunne beslutningen deres på en systematisk og dokumenterbar måte.